har jeg bare en sennepsild? Helt og feil. Hallo, og velkommen til Lage på tingen. Alle som sitter der hjemme kan lage en ting. Trenger de tingen? Har du tenkt på det? Jeg veldig glad i egg. Jeg så glad på eggen. Jeg kan spise bløtekikten, harepekikten, på speilen, på panne, på tallerken, på pippen. Nei, ikke den bløtekikte pippen. Men når jeg kjenner det på den eggen, da det så kald. Og det det sånn når du skal spise på eggen, og den veldig fint kan bli kald på eggen. Og da tenker de, har ikke en hett? Det, eller den kliten og legge på denne harde eggen. Gi en eggevarmer den. Den skal jeg lage på tingen til da det hjemme i dag. For å varme denne eggen, du kan for eksempel blæse på den. Eller du kan putte eggen på radiatoren. Nå tenker dere da hjemme at nå skal Trine lage denne tingen for å varme eggen. Nei, for de triksen at den finnes på kroppen din. Det den beste måten å varme denne eggen, å putte den i stimpen. Nei, ikke i stimpen, men på stimpen. Stimpen det trangeste og det varmeste og det klammeste plassen. De kan putte denne eggen. Da det på det venstre skjen. Legger denne kalde eggen her. Trekker den, så det bare å sitte på den. Og så setter du deg bare sånn på eggen. Denne eggen var ikke på bløtkikten. Nå har jeg egg i rimpen. Bare kan si det som en utvendig eggløsning. Ok, den da. Takk for meg. Gi bedring, varsågod. Bare hyggelig.